Begynnelsen er jo veldig enkel. Det er akkurat som når vi var 3-4 og skulle lære å knytte skosnor, ikke sant? Sånn. Sånn, trinn 1. Og så legger vi disse sånn. Ta den øverste, lager en sløyfe på. Ikke sant? Sånn. Og nå. Nå kommer det uhyggelige. Det er sløyfens øyeblikk, så å si. Nå, ikke sant, det var først en sløyfe på den som lå foran. Ta tag i den som ligger bak. Ta langefingeren og lager en åpning på den sløyfen som du allerede har lagt, ikke sant? Og så, men elegant, nesten skjult bevegelse, løfter den bakre opp og inn, sånn. Herregud, det er første gang på 73 år at det har gått galt. Hjelp! Nei, det må vi gjøre akkurat sånn som flyvarene gjør når de har falt ned i et fly. Sånn eksposisjonsterapi, da må de gjøre det samme en gang til. Fort. Sånn, sånn, sånn. Sånn. Den satt, tenker jeg. Voff. Voff, voff. Jeg vil ikke vise det en gang til. Nok nå.